Her er det bare å sette seg godt til rette og følge med. Se der, ja. Å, helsiken. Oi, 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 oi. Der er det en til svær. Hallo, folkens. I dag er jeg ute og fisker igjen. Jeg måtte ha meg en tur i dag. I dag er det altså onsdag. Og jeg var i Lysefjorden på søndag, i Songesand, og hadde mitt livs spett, for å si det sånn. Aldri opplevd noe lignende. Så jeg er egentlig på vei til Songesand. Men på vei til Songesand så passerer jeg jo denne tuppen her, da. Og jeg timet det sånn at jeg kom hit nå i dag rett etter 4. Og da er det normalt voldsom strøm. Det er strøm nå også, men nå er det mindre. Men rett etter 4, når det snur og kommer i gang skikkelig, så blir det vanvittig strøm her. Så jeg tenkte jeg kunne jo bare prøve noen kast her, før jeg setter kursen videre innover mot Songesand, inn i Lysefjorden. Nå steikje meg, jeg angrer ikke på det i hvert fall. Nå har jeg altså hatt kanskje det villeste fisket jeg har opplevd noen gang. Det har vært vilt. Så her er det bare å sette seg godt til rette og følge med, for her, dette blir heftig. Er det der steinen her? Jeg havner midt oppå den der steinen igjen. Der han står, vet du. Den steinen der. Bak steinen der står fisken. Men jeg glir jo rett på den steinen som vanlig. Ja, jeg gjør det, vet du. Helvete, altså. Der var steinen. Jeg traff den i dag også. Men det her fisken står, vet du. Men nå har jeg jo blåst denne plassen. Jeg kom for langt inn. Det her fisken står, vet du. Det var en viktig strøm. Det aldri skal lære. Enorm strøm, altså. Der sitter den. Og det er den fine nå, det. Det er en skikkelig fin en. Holy moly. Tror du den? Definitivt en fisk med litt size dette, altså. Det må da være kilo pluss i hvert fall. Å, helsiken. Den er svær. Den er feit. Den er skikkelig feit. Holy moly. Jeg er ikke sikker på om det er en sjøørret, eller om det kan være en svær lyr. Men på oppførsel å dømme så er det en sjøørret, men han er i så fall brun.
Det er ikke typisk lyr i hvert fall, for de går ned. Men han er forbannet svær. Det er han, hvis det er en sjøørret. Det er en sjøørret. Det er 2 kilos. Det er 2 kilos. Det må være 2 kilos. Det kan være en PB-fisk, faktisk. Holy shit. Jeg må få ut hoven. Den der må i hoven. Den er svær. Den er feit. Så vidt jeg kan se. Det er en kubbe. Og han må da være 60. Se der, ja. Å, helsiken. Det er ikke lyr det der. Nei, det er en ørret. Han er svær som fy. En kubbe av en fisk, ser det ut som. Sjekk den fisken der, da. Det må være 2 pluss. Jeg tror det er en ny PB, gitt. Nei. Oi, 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 oi. Holy moly, den er svær, den der. Oh my god. «97 i puls. Ja, det er pinere dritsvær, altså. En 60 centimeter kubbe. Som ikke blir sliten. Der er han sliten. Oi, han er svær. Og feit. Nei, jeg gir seg ikke den der. Er du ikke snart klar nå, kompis? Nei, ikke tale om. Herregud. Hvis den detter han nå, så griner jeg. Jeg har den. Åh! Mamma mia, hvor stor er du, kompis? Han skal med hjem uansett, det er i hvert fall helt sikkert. Jeg skulle ikke forundre meg om den der var over. Den her er over 2,1, altså. Han er nødt for å være det. Åh, han sitter løst, han sitter tynt. Han sitter greit, altså, men se, han sitter ganske tynt. Men han sitter helt i munnviken. Men sjekk den da, folkens. Hæ? Hvor stor er du? Du er feit, og du er en plugg av en fisk. Hvor lang er du? Rundt 60. Men han
Han er feitere enn de andre jeg har fått på rundt 60. Hvor tung er den der? Hvor tung er den? Etter mitt vet så skal den der være over 2,1 kilo, altså. 23,25. Holy shit. 23,25. Ny PB. Med god margin. 2325 gram. Her. Ikke om dere klarer å se det, eller hva dere gjør. 23,25. Sjekk den da, folkens. Det blir ikke bedre enn det. Men et lite men er at han er ganske full av lus, altså. Og det er typisk for Høgsfjorden. Se på ryggen her. Der er kanskje bortimot 30 lus på denne fisken. Men utenom det en aldeles nydelig fisk. Det var altså på en, det jeg kaller for en small size jiggy. Han er litt lang i fjærene kanskje, men den bandt jeg rett før jeg gikk ut nå. Den funker bra. Det var den han tok på. Nå som jeg har hatt på en så stor fisk, og selv ørreten har altså tenner som er kapable til å skade fortommen. Den kjennes helt fin ut, men jeg tar ingen sjanser. Jeg skal ta og knytte han om på nytt. Bare fordi at sist jeg var ute, eller sist jeg var i Lysefjorden, så var det en fisk som snappa lina mi. Jeg tar ingen sjanser i dag. Ja, jeg skulle jo som sagt bare ha noen kast her på vei inn til Lysefjorden. Lysefjorden er inn sånn. Men nå må jeg jo ta en runde til da, forbi tuppen her. Det er ikke like mye strøm nå, tror jeg, som det var. Men det er fortsatt strøm. Han går mer rett fram nå, ser det ut som. Jeg prøver ikke å krasje med den der steinen igjen nå, da. Det skremmer jo vekk all fisken rundt steinen når du krasjer i steinen. Så poenget er jo å klare å gå på utsida av steinen, men jeg ser jo aldri steinen før jeg er for nærme. Hvor er steinen? Han må være rett der, et eller annet sted. Nei, han er der bak er steinen. Nå går jeg rett på han igjen. Det er helt der bak er steinen. Jeg er på vei rett på han igjen, jeg. Nå kan steinen bak steinen. Jeg kan ikke kjøre på den der en gang til, altså. Jeg kan ikke krasje i den en gang til. Den steinen er alltid lenger ute enn det jeg tror. Der er steinen. Nå kommer jeg alt for langt ut forbi steinen. Men når du gir deg selv et puff med båt, så stopper jo ikke båten når du skrur av gassen, han bare fortsetter.
Der var den. Fin fisk dette også, langt ifra så stor som den forrige, men kanskje opp imot 1 kilo. Det ser ut som en fin fisk. Det ser ut som en nydelig fisk, faktisk. Det er det, vet du. Den er cirka på størrelse med håpen. 43. Smellfeit. Nydelig matfisk. Det blir matfisk det også. Ikke fullt kiloen på den, men 800 kanskje. Flott matfisk. Som jeg alltid sier, når jeg likevel skal ha med en fisk hjem, så kan jeg like gjerne ta med 2 fisker hjem. Det er samme jobben. Spørs om jeg kommer meg til Songesand i det hele tatt i dag. Nå må jeg jo prøve en gang til. Oi, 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 oi! Der er en til svær. Hvor stor er du da, kompis? Den er stor den også. Klarer ikke å se han, men han er... Jeg kjenner at han er definitivt tung den også, men han kan da ikke være så stor. Han er ikke så stor, men han er ikke så langt unna. Han må da være 1,5 kilo i hvert fall, tror jeg. Mamma mia, hva er det som skjer da, mann? Se på den der. Søren meg svær fisk det også. Skikkelig svær. Han er ikke like stor som den andre, men han er søren meg svær, altså. 50 pluss må han være. Og feit. Han er i godt hold, den der også. Det er en plugga med fisk, det også. En kubbe. En nydelig, ser ut som en nydelig fisk dette også. Det er det jeg sier, jeg kommer meg ikke til Lysefjorden i dag. Nå må jeg jo ta en tur til forbi der. Det er en aldeles nydelig plugg av en fisk. Ai! Det er ikke meg han er tung det nå. Den er... Den er enda feitere enn de 2 andre. Ja, K-faktor som omtrent sånn som meg, han der. Mer eller mindre perfekt K-faktor. Jeg må bli med hjem den her, og det er aldeles... Sjekk den. Pluggen der. Den er full av lus. Aldeles full av lus. Aldeles full av lus. Se her.
Se lusa. Bak på halen, bak her. Og så her. Det kreler av de, altså. 30 pluss på den nå. Han er rundt 50, og han er feit og fin. Så hva blir det på vekta, man tror? Det må vel bli rundt halvannen, skal jeg tro. 1,6. Det er altså ikke hver gang jeg er ute og fisker at jeg får en 2 kilos fisk. Og det er jammen i hvert fall ikke hver gang jeg får en 2 kilos fisk at jeg i tillegg får en på 1,6. Det har aldri skjedd før. En aldeles nydelig fisk. Med et fantastisk take, som jeg håper kommer på videoen. Et helt vilt take. Dette er det villeste jeg har opplevd noen gang, altså. Som sjøørretfisker. Ny PB, og så den der etterpå. Den der var en aldeles perfekt sjøørret, den siste der. For så vidt den første også, altså. Den var kjempefin. Men den siste der var bare helt... Det var en plugg deluxe, altså. En kubbe deluxe. Jeg må bare prøve en gang til, altså. Jeg kommer meg ikke til Lysefjorden.